Kunsten å høre hjerteslag er en bok om en veldig vakker kjærlighetshistorie fra Burma. Far til Julia, Tin Vinh, forsvinner sporløst. Da de 4 år senere finner et kjærlighetsbrev som faren ikke hadde sendt til en kvinne i Burma, bestemmer Julia seg for at nå vil hun ut og leide etter faren. Og etter kvinnen ved navn Tin Mimi. I landsbyen Kaleav treffer hun på en mann som det viser seg at har gode kjennskaper til faren hos. Og det ser ut som at han vet en del om Julia. Hun er veldig skeptisk til denne mannen. Men samtidig så velger hun å treffe han hver dag for å høre mer av den historien han har å fortelle. Og etter hvert så skjønner Julia at det er ting som har skjedd i farens fortid, som viser seg at kjærlighet kan overvinne alt. En bok du må skynde deg å lese langsomt.